Faz um como que é? Faz um como que é? Please, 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 take a walk out. Não, é de que vai me dar. Ou seja, Schmeichel. Schmeichel. Av alle. Av alle sammen så får jeg Schmeichel. Jesus. Que er det nå da? Jeg har vært akkurat 7 timer til. Fader nei! Det er ikke det han gjør. Spania, sentralen litt. Neste da. Team of the year. Ja, kjent borte. Sterling. Raheem Sterling. Er det bra? Nei. Mbappe, Salah, Ronaldo, Messi. Ja, blir han ut? Han er jo greit. Ja, 7K. Hva må si? 125K pakke. Vi åpnet. Vi brukte 500.000 coins. Hvis vi skulle ta til coins. Og så får vi Jimenez. Ok, ja, det er Team of the Week. Det er nytt Team of the Week. Og, nei, nytt Team of the Week og Team of the Year er ute. Kommer nå. Er det? Ja, det er 50 kompakke ute. 50 kompakke skal vi åpne. Ja, vi åpner de. Kom nå. Første pakke. Kom nå. Er det walkout? Nei, det er ikke walkout. Det skipper vi. Kom nå! Det er, kan vi walkout. Ok, Kippa, vi sender den til klubb, og så bare til transfer list. Alle resten. Ok, shop. Kom nå. Åpne. Ikke langt på det igjen. Kom da. Hvem får vi? Pickford. Og så... Ok, sånn. Kom da. Der. Sånn, kom da. Please, si noe kapt. Hvor er han? Oh my god. Er det mulig? Ok, så koste. Og så... Da sender jeg alle ut som helst. Kom da. Sånn. Nå! Ok, der. Ja. Ok, vent da. Ja. Ok, alt er oppe. Ok, vent, bare sjekke om alt fikk holde ut seg. Kom da. Please. Det er kokal! Det er både å få det, tror jeg. Jeg vet ikke. Kom nå, det er Team of the Year. Ok, Miranda, det er faktisk greit. Kom nå. Bare få dem opp. Sånn. Og så greide mikrofonen min som jeg nettopp har kjøpt og ikke koblet seg ordentlig inn. Så nå har jeg klipp der jeg ikke snakker engang. Nå vil jeg egentlig til selvmord, men nå tok jeg divisional rewards av mine, og nå ser dere hvem jeg fake.